Hei, her er det Bertolt. Årets tur til Svalbard var preget av mye drivis, og så var det en god del bamse å se. For eksempel som her i Frimundsundet, der var det 9 stykker som vi kunne se. Det var mye tåke der, men innimellom lettet det såpass at jeg kunne filme litt fra gummibåten. Noen ganger måtte jeg bare avbryte når bamsen kom og svømtes ut til meg. Da måtte jeg bare stikke. Men nå skal vi se på en bamsemor med 3 godt voksne unger som likte veldig godt å slåss.
så gikk turen videre til sør på Edgeøya, hvor jeg skulle filme valrossene på Andreitangen. Og der var det også tre bjørner som venter. Og en av dem var ganske så nysgjerrig og kom sakte og sikkert nærmere og nærmere. Det her var noe Nikita trikset. Ser ut til å hjelpe.